Son. Et. Vil. Hanna. Lauv. Åpen. Avgrunn. Du. Skjelvande. Kom. Vil. Meg. Ved. Lauv. Under. Over. Som. Du. Fort. Fort. Kom. Vil. Gjør. Hanna. Månen. Lauv. Åpen. Over. Avgrunn. Lauv. Du. Eg. Skjelvande. Fort. Kom. Vil. Du. Hanna. Ved. Lauv. Du. Åpen himmel. Åpen avgrunn. Du. Fort. Skjelvande. Borte. Kom. Vil. Du. Gje. Hanna. Ved. Månen. Lauv. Du. Åpen himmel. Over. Avgrunn som lauv. Du og eg. Skjelvande og fort. Vil du gje meg Hanna ved månens sky. Lauv. Du. Under åpen himmel. Over åpen avgrunn som lauv. Du og eg. Fort. Skjelvande og fort. Borte. Kom. Vil du gje meg. Oh.
Hun har åpen himmel. Over åpen avgrunn. Som løy og jeg. Fortsett å være.